Oi, du. Minigun er jo splitter ny. Gjør det? Den er faktisk splitter ny. Åh! En fyr som la ut en guide for 20 timer siden. Så er det første... Er det den første som har fått tak i den? Holy shit! Ja, everything new in the biggest Rust update in 2024. En veke siden. Hva faen, den splitter ny! Det er jo helt enormt, da. Å, den kan ha 300 skudd! Men hva skudd skal han ha? Det er ikke helt ja, sant. Ja, det skal jeg finne ut. Ja, du. Can only be obtained. Kan kun finnes i... vent, hva faen? Jeg var litt en jævlig flaks! Du, Joakim! Hva? 10% sjans å finne en minigun i en av de chests som jeg gjorde nå. Åh! 10%! Så du sier det at det er 10% sjanse til å skaffe oss en minigun på Rust? Og så kommer han ut nå for 20, og så kommer han ut nå. Helt ny, update. Oh, for noen dager, for en dag siden, liksom. Fy faen, Joakim! What? Vi må være i nærheten av en workbench level 2, for å reloade den. Den er grei. Gå inn dit. Her ja. Sånn. Da skal vi gå ut og prøve, da. Åh, fy faen. Holy shit. Vi er altså de få som har fått tak i det våpen her. Kan jeg prøve? Åh, fy flate, det var dritgøy. Å, herregud. Kom ut for en dag, sier jeg. Ok, kan jeg få lov til å skyte deg da? Hvis du tar av alle tingene dine. Jeg får se hva som skjer hvis jeg bruker våpene på en spiller. En av de mest sjeldneste våpenene som har kommet ut nå på Rust. Ok. Har du noen siste ord? Freya melkesjokolade er overrated. Han høres heit for jævlig, herregud. Oh my god. Ja, du, der ligger du. Fy faen.